Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget. Velkommen til Odd Fan TV. Det er en glede å ha Odd-trener Paco Pål Arne Johansen på besøk. Velkommen, Pål Arne. Tusen hjertelig. Først da, så vil jeg gratulere med en strålende debutsesong. Er det sånn den følelsen du også sitter med etter å kapre av femteplassen på tampen her? Vi satt oss i hvert fall et resultatmål, spillergruppa klubben sammen om å komme på øvre halvdel, og det nådde vi jo. Så det skal vi klappe oss selv på skuldra for at vi greide. Og så for meg er det kanskje enda viktigere at jeg synes vi langt på vei i hvert fall har vært den fargeklattende hvitt og svart som spiller positiv fotball, som utviklet spillene våre til både nasjonalt og internasjonalt nivå, som vi bevisstlig har gjort. Det er kanskje enda viktigere den måten vi har fremstått på. Både ønsket fremstått og etter hvert i større og større grad faktisk fremstått sånn. Så det har vært flott, og det er kanskje den første sesongen her, men jeg har jo vært fotballtrener hele mitt voksne liv, så jeg føler seg at det er så mye debut over det. Nei, men det er litt i Eliteserien da. Første gang her, og det har vært en fantastisk klubb og by å komme inn i, så det har vært veldig, veldig kjekt i året med seg. Hvordan gikk tankene dine etter 10 serierunder, som du ser at her er det en del av det jeg vil se, som jeg faktisk ser på banen her, men så er det noen ting som ikke fungerer. Altså, det her er noen skikkelig hull på en måte som jeg må finne en måte på å tette på. Hvordan gikk tankene dine da? Så vidt jeg husker, så var 10. serierunder på Briskeby, så når vi vant 2-1 der, og så var det en liten sommerferie, så da fikk jeg jo tid til å reflektere litt, og jeg synes jo alt tatt i betraktning at vi startet OK. Da hadde vi 4 seire og vunnet 2 av de siste 3 og komme gjennom den tøffeste perioden vi hadde i år, som var de 10 dagene med Sarpsborg og Molde borte og ikke minst Haugesund hjemme, en periode der vi var drita dårlig. Det var bare 10 dager, men det føltes kanskje lenge for noen, men når vi mannet oss opp og gikk i 17. mai-toget der og dro til Hei og spilte cup og så til Jerv og varmt igjen, så var jeg veldig godt fornøyd med måten vi, både i gruppa, guttene og klubben, stod sammen og fortsette å jobbe så ufortrødden med det samme. Så etter 10 runder så var jeg ganske fornøyd. Selvfølgelig er det alltid ting som har blitt bedre, men jeg hadde også en fornemmelse at vi var gradvis blitt bedre og bedre, og ikke minst mer og mer solid, og det synes jeg de 20 kampene etter det har vært et slags bevis på, med unntak av den episoden oppe i Bodø da. Men ellers så synes jeg det har vært de andre 19 kampene der er det veldig, veldig mye bra å ta med seg. Ser laget ut sånn nå, som det du ønsket at det skulle se ut etter 25-30 kamper da? Altså hvis det er en hjemmekamp mot Strømskog, så er det veldig mye som er omtrent et bilde jeg hadde av hvor vi ønsket å være. Det er for det første en fantastisk publikum, en fantastisk fans. Kampen må stoppes på grunn av røy. Ja. Det som har vært i Polen et par år, fikk jo gode minner tilbake til den tiden da alle kampene ble stoppet av røy hele tiden. Og så var det en fotball som jeg synes vi kan være bekjent av. Det var en positiv fotball, og vi sprudlet og hadde barn mye og presset høyt og skåret 5 flotte mål. Og så er det også sånn at jeg som ser litt bak, så at vi vant 14-1 i sjansen i den kampen, og mot Sandefjord hjemme et lite halvår før så vant vi 15-1 i sjansen, men tapt en lignende kamp. Så jeg synes jo vi har vært innom det nivået flere ganger, men mot Strømskog så fikk vi uttelling i tillegg til å spille bra, og det var nesten for første gang i år vi fikk ordentlig god uttelling i form av mål da. Og når det ble kombinert med den 12. mann, og 13. nesten følte jeg fra siden, så var det en utrolig flott opplevelse da. Og så kom jo den etter Vålerenga hjemme, som var mye av det samme. Jeg synes de fra og med Tromsø borte, som var en veldig god kamp, som vi tapt, men vi tok med oss den godfølelsen videre til de kampene. Da har vi fremstått sånn som vi ønsket vi skal gjøre, og hadde håpet vi skulle gjøre på dette tidspunktet. Og så er det sånn hemmelighet at vi ønsker å utvikle oss videre. Hva er det som har imponert deg mest da, på en måte med den måten dere har fremstått nå i høst? Fra siden, for meg, så er det for eksempel at man reiser til Stavanger, da, det er jo kanskje ikke et viking i toppform, men likevel, man liksom kveler kampen. Altså, motstanderen har problemer med å omtrent komme ut av egen halvdel. Det har skjedd noe der, og så har du da Solo som gjør en helt ekstremt god jobb i den der rollen sin, da, for midtstopper og defensiv midtbane, og kall det hva du vil der. Som gjør at det her er et voldsomt kollektiv nå. Er det noe som du også føler? Ja, jeg føler vi er en solid gjeng, og så føler jeg egentlig at det har vært det hele tiden. Og så må vi erkjenne at det tar jo tid å få ting til å snu. Det er jo så legg skjul på at
de tre sesongene før jeg kom, så var det en ganske bratt nedadgående kurve. Som mm. ser vi på poengene, så var det vel 52, 43, 33. Mm. Og vi var nede på et poengsnitt en periode der som har gått under ett i snitt, hvis vi tar med starten i år også. Så det er klart, vi som klubb hadde en stor jobb å gjøre, og den jobben føler vi til gang som har gjort sammen. Mm. Det er ikke bare klubben, det er liksom hele Telemark. Fylke. Jeg kaller det nå det, for jeg håper den skilsmissen i Vestfold går i oppfyllelse snart, ja. Og hele Grenland og Skien by og alle i Odds ballklubb, alle rundt A-laget, fansen, alt. Mm. Jeg har virkelig stått sammen og dratt i samme retning, og det har vært en dyd og nødvendighet, tror jeg. Mm. Og så har vi fått den her pila da, til å peke oppover igjen, sånn som den på logoen, og det hadde sikkert skjedd uten det fellesskapet og det, at vi har stått sammen. Altså, det føler jeg har vært veldig, veldig bra da. Så vi har blitt, også på banen så merket guttene det, at folk utenfor står sammen, mm. fansene i ryggen, og apropos når vi var i Vestfold, var helt fantastisk støtte når vi var der og slo Sandefjord. Jeg tror det var en viktig opplevelse da. Ja. Og fly rundt etterpå der Dennis og Solo med den her Telemarks-logoen da. Så jeg synes vi har tatt form som lag, og så er jo en del av konseptet positiv fotball er jo å gå i pluss på ulike parameter, og blant annet å få mest mulig av kampen til å foregå på motsatt alder, både når de har barn og når vi har barn. Mm. Og det er riktig som du ser mot Viking, så foregikk jo nesten hele kampen på deres alder. Mm. Enten ved at vi presset dem høyt, eller ved at vi greide å spille oss dit. De prøvde å presse oss høyt, men vi greide å spille dem lav og hadde barn nesten 70% av tiden. Ok, de fikk rødt kort etter en liten time, men før det også var det ganske stor dominans, og så skulle vi gjerne sett at vi omsatte det enda mer sjanser og mål da, for det er jo en kamp vi bør ta. Ja, det er jo litt ironisk nesten at målet kommer på en dødball, for det kunne jo gjerne. Ja, i den kampen var det det, og, ja. Men vi hadde jo flest sjanser, og vi tok jo nesten bolig inn i 16-meteren den siste halvtimen, men det har vi sett i flere kamper, det var litt sånn hjemme mot Kristiansund, at når motstanderen legger seg lavt, så kan vi bli enda bedre til å bryte dem og skape flere og større sjanser, sånn at det blir liksom, du kan ikke legge det ned mot Odd, for da taper du. Men kommer du høyt, så er det fare for at du blir spilt gjennom, men liksom det føler jeg er litt neste etappe for oss. Mm. Kan du si litt om sånn, taktisk hvordan du har korrigert og hva man har gjort for å tette igjen midtbanen, spesielt når man mister ballen høyt i banen og det kommer en kontering eller overgang imot deg? Det er et av de tingene som mange har fått med seg, da, at det var et problem i starten. Det er ikke et problem lenger. Hva har skjedd? Ja, altså fotball er jo veldig dynamisk, og den faren for det ligger jo der hele tiden. Altså det her må man jo jobbe med, men det er riktig det at særlig den hjemmekampen mot Ålesund og påfølgende hjemmekampen mot Haugesund, så ble vi jo tatt på det, og så ble det jo mål i tilfellet på alle sjansene. Så jeg som kikket litt bak, så at det var jo også en ekstrem uttelling motstanderen å ha på konteringssjansene da. Mm. Men vi har jo jobbet med det, og etter det så er vi jo kanskje det laget som har slett inn færrest mål på kontering, og de siste 12 kampene tror jeg bare to baklengsmål på det, altså hver sjette kamp. Mm. Så, men det handler jo om Solo og Steffen og Odin og Ivan og dem som spiller der, og Konrad og Josh og Vebjørn som har kommet etter hvert, og måten de jobber på. Det er jo små detaljer som vi har fått korrigert, samtidig som vi har større og større både sjanse og målproduksjon i vi kaller etablert angrep, altså når det andre laget ligger og venter på å vinne barn og kåter. Ja. Så, men det her var jo en styrke Odd-lag hadde fra før. Det her, når jeg så alle kampene fra fjor, så at det her er jo kanskje den sterkeste siden til denne gjengen. Det er etablert angrep og skor mer på den, det blir på kontering andre veien. Og så har vi spilt med et ganske høyt ambisjonsnivå i år, som i starten så ble vi litt straffet, men det som jeg ser, der har vi stått sammen, jobbet ufortredent videre, og så må vi huske på at det var ikke så lenge, det var 10 dager. Ja. Det fikser vi litt der, kanskje litt lenger så vi tar med Ålesund første gang. Men etter det så synes jeg allerede mot Jerv borte så var det veldig bra da, det synes jeg det har vært i de 20 siste kampene, så det har vært veldig lite kontringsmål imot, samtidig som vi har produsert mer og mer etablert angrep. Mm-hmm. Og det er jo det her som er fotball, det handler om å få det til å gå i pluss da. Ja, ikke sant. Men da må man jo av og til ta litt risk, og kjenne litt på hvor ligger det balansepunktet. Jeg tror jo som alt i livet så må du litt over grenser for å finne ut hvor ned, og så balanserer du det ut. Hvis vi skulle klokka tilbake et år, du setter kursen mot Skien, du vet en del om laget, selvfølgelig. Mm. Du kjenner spillerne, i hvert fall på avstand. Noen kanskje fra landslag og sånn også, da, selvfølgelig. Men hvordan tilnærmer en ny trener seg på eliteserienivå da? Altså, man kommer inn i en ny gruppe. Her har du lyst til å se et lag som ser ut som du har i hodet ditt at det skal se ut.
Hvordan får man til det? Hvor mye må man fokusere på det taktiske, terpe på mønstre, og hvor mye er rett og slett samtaler og det her med å også bevisstgjøre gruppa på at vi må tenke likt, og vi må på en måte trekke i samme retning? Altså, kan du få si litt om det? Ja, nå er jo det her sesongen kort i Norge, så det er jo, hvis du skulle klokka ett år tilbake, så var ikke det temaet i det hele tatt. Neida, men en sesong da. Ja, en sesong, men det er jo knappe 10 måneder jeg har vært her, så det er ikke så lenge siden, så jeg husker det ganske godt. Ja, ja. Men jeg tror kanskje en viktig ting du gjør som trener er jo før du får jobben, å finne ut mest mulig. Så det var jeg opptatt av når klubben tok kontakt, og se alt jeg kunne se fra det som har blitt gjort i 2020. Mm. Se alle kampene, se alle målene for og mot, få et blikk på hvordan spillet hadde vært. Bli kjent med spillerne og finne ut om det her var en gruppe som vel kle å spille på den måten jeg liker å spille fotball på. Og det var jo også Odd sin tanke, at det kunne være en bra match. Og så er det å finne ut hva slags muligheter har man på spillemarkedet, på støtteapparatsiden, ja, og alle de her tingene. Og som jeg sa, jeg føler at Odd er en... Det har alltid for meg i hvert fall vært et angrepsspillig lag i en veldrevet klubb med gode verdier. Og jeg ser på meg selv som en angrepsorientert trener, en sånn fremhjulsdrevet trener som den kommer til Sverige. Jeg setter angrepsspillet høyt, det er en balanse i det, men det er det jeg liker aller best. Jeg tror jeg har gode verdier, og jeg liker å være del av ting som er veldrevet. Så derfor var det veldig tiltalende da. Når jeg fant ut og fikk bekreftet mange av de tingene her, så var det veldig enkelt å si ja da. For jeg visste at her går inn en garderobe der det er masse angrepsdyktighet i en sunt drevet klubb som har gode verdier, som er åpen for å utvikle spillet videre. Og det var jo på en måte oppdraget mitt jo. Gå inn, bygg videre, men videreutvikle både måten vi spiller og trener og kaller leder eller er på da. Så det var jo oppdraget da, det var et oppdrag jeg synes var tiltalende. Så når jeg fikk med Amiro i den personlige utviklerrollen, er jeg opptatt av det, kaller det mellommenneskelig og det menneskelige og det menneskelige utviklingen til de her mange unge guttene som er en del av konseptet her. Så var det ganske enkelt å si ja. Når man da kommer inn, så er det jo å vise dem at vi skal gjøre noe som dere mestrer og eller kommer til å mestre ganske snart. Vi skal spille angrep på denne måten, vi skal forsvare oss på den måten. Sånn skal vi jobbe på trening, sånn kommer dere til å oppleve å bli behandlet i utviklingsprosessen. Men da, det er klart, da vet man jo på forhånd at det er en ganske god match da. Og så vet man jo at det tar litt tid før alt kommer på plass og er synk da, men jeg synes ganske fort at mye var på plass. Husk på en av de beste kampene vi har spilt var jo Molde borte i cupen, og det var jo bare 1,5 måneder etter at vi begynte å jobbe sammen. Så, og det tror jeg ikke hadde skjedd uten at det var en god match i utgangspunktet da. Så må du alltid regne at lag leser oss og finne mottrekk, og så må vi finne mottrekk igjen. Ja, ja. Vi har jo utviklet spillet gjennom sesongen, og det er jo selvfølgelig en stor styrke Odd har. Her er det kvartalsvis evalueringer fra spillere, hver kamp analyseres, ok, det er kontering imot, det må vi fikse på. Og så vi har vært ganske gode til å fikse de problemene vi har møtt på underveis. Så nei, det er en god klubb å være trener i, og det var ikke vanskelig å si ja, og når man da sier ja, så er det egentlig å komme inn og gjøre det man er mest tru på. Litt fordi at man har gjort forarbeid vet at det vil nok gå ganske bra med den gruppa som er der i den klubben. Men er det sånn at når du setter opp din formasjon da, som du sier er 4-3-3 vel, men den er din type 4-3-3, med alle disse posisjonsbyttene og sånn, er det noe som man bare viser på en taktikktavle og forteller at sånn skal det være? Eller er det noe, eller driver man konkret formasjonstrening på trening liksom? Hvordan funker det? Nei, det er jo et godt spørsmål. Du som er lærer, du vet jo at ofte i klasserommet så er jo liksom refleksjon er svaret da. Ja. Mens i fotball er det ofte aksjon som er svaret. Og da må man jo, der du i klasserommet trener på å reflektere, så må du trene på å aksjonere. Så vi prøver jo å ha, selv om det er vanskelig med meg som trener, minst mulig, jeg kaller det teorivisning, ja. Og mest mulig aksjonstrening da, fordi at det du skal gjøre er en aktivitet, så det er jo litt sånn som når du skal lære deg å kjøre bil, så må du jo ta teoriprøven, men du får ikke lappen av det, det er jo når du faktisk behersker å kjøre bil og lese trafikkbil og så videre, etter de lovene og reglene og prinsippene som gjelder der, og det er veldig sammenlignbart med det å trene fotballag. Du må gjerne snakke litt teoretisk, men 95% av det de skal lære seg, må de lære seg i forhold til aksjoner, altså gjøre det i praksis. Så,
Så nej, det är lite sånna talk is cheap i hvert fall i fotboll. Här är aktionsträning till. Och ja, sedan vi kan nerda oss lite vid så har du ett sånt neuromuskulärt system då. Det är egentligen det som ska respondera på det här kaotiska miljö som en fotbollskamp är. Ja. Särskilt när det är tåke från fans och sånt till, men ja. Det är ju nervsystemet som ska reagera, det är ju inte kognition, alltså reflektion, du har inte tid till det i fotboll. Nej, nej, nej. Det måste automatiseras, och det är den det jag tror liksom har skett att vi har gått från att vara tänkande till att vara görande. Mm. Och det är väldigt vanligt sån ändringsprocesser. Mm. Så själv om du gör mycket som annorlunda så måste du tänka lite vad det egentligen gör, men när nervsystemet centralnervsystemet, ryggmargen som heter på folkmunne, begynner att fungera automatiskt och reagera på sånt på den och den måten. Då går det fortare att spela fotboll. Jag tror det är lite det som har skett att vi har utvecklat att nervsystemet är i synk med det vi ska göra. Ja, ja. Så det är nej, det svaret är nej, det är inte så mycket. Det är självklart en intro, men det första och främst är aktioner. Och så är ju det är lite konfusus det här, vet du. Mm. Det du hör, det glömmer du, det du det du ser, det huskar du och det du gör, det kan du. Ja. Så vi brukar också väldigt mycket bilda då. Mm. Minst möjliga ord, så bilda, men först och främst och gör ting på på banan och gärna i den farten och kanske med ända vanskligare betingelser, ända större fart än du tränger göra i kamp. En liten digression, jag husker i förhåll till det som är något av det samma självklart som med sån muskelhukommelse och de ting här, Babe Ruth. Ja. Baseball-legenda. Absolut. Han blev spurt en gång vad var det som hvordan kunde du träffa ballen så ofta i förhåll till de andra? Mm. Och då var svaret för mig när jag var på topp så gick ballen sakta i luften. Så det är på något sätt här är det något med den där du gör det så många gånger att till slut så responderar kroppen på en annan måte än hvis jag skulle stått där med ball 3 då. Ja. Och sånt som för exempel ville tro att Philip Jørgensen han tråkler sig genom 2-3 stycken och det ser ut som det är i halvsömn omtrent så är ju inte det en övervägd ting, det är bara något han gör automatiskt som du säger. Ja, och den har på sig hjärnan är delt i 3 delar och det är den här främre delen som kontrollerar språk och abstrakt tänkning och den är väldigt lite involverad. Ja. I en fotbollskamp det är ju de här 2 andra nivåerna som vi har arbetat från tidigare som jobbar också hos Philip så ja. För ja, men det är ju dem som kontrollerar emotioner och handlingar och sånt och det är ju så det går mycket på känsla och att du har gjort det för och att du har visst det gör sånt så har vi skårat varje gång så då fortsätter du att göra det. Mm. Så det är ju det heter ju somatisk läring det här för som är inne på det är ju det att få det igång då som är viktigt. Jag vet att du självklart inte vill dra fram enkelspelare kanske men hvis det är någon som har utmärkt sig i form av att de har tagit stora steg den säsongen så går det kanske att snacka lite om det som har tagit rollen sin plötsligt och överraskat kanske också dig då med att bidra på banan på en måte som inte du hade sett som en självförge. Ja, nej, jag pratar gärna om enkelspelare. Men jag måste få lov att prata om mer än en. För det är ju alltså jag har blivit spurt har liksom varit höjdpunkter för det i år och sånt och jag syns ju höjdpunkten är egentligen är ju att se utvecklingen till spelarna. Det är ju det som då blir ju både stolt och lite rört och sånt. Och det är klart att vi ser Björn Bakers och Leo Wallstedt nog för andra gång blir tagd ut på det svenska landslaget kanske för en debut och han skrev till mig att jag ska möta Mexiko. Det är ju stas, väldigt stas. Ja, ja, ja. Det är en fantastisk jobb av Terje Abrahamsen, Sondre Rosbach, Peder Klausen, alltså keeperteamet. Så det blir jeg stolt og rørt over. Han har jo tatt store steg, og han har beviselig vært en veldig, veldig god keeper. Særlig i starten av sesongen, da vi fikk mye avslutninger mot oss. Det har vi nesten blitt klurt på der. Mm. Så han har hatt kampene oppe Åråsen, så var det til ett skudd på mål. Nei. Så han bare tok 5 meter. Og... Jeg var der og så det, så ja. Så, men og så er det jo det at han er keeper, og han er også født i 1999. Mm. Så han er 23 år nå, og det er klart det er meget sjelden. Ja. At man blir Arnærslags keeper i en så ung alder, så... Så, men han är född i 99. Vi har ju haft 12 stycken som har spelat ut bara som är född i 2000 och senare. Mm. Det är ju jag föll mig ju gammal där. Det är säkert du var där. Så och 5 av dem har fått sin debut. Ja. Och den yngste är ju fan helt till vänster. Min bror är här uppe i andra. Brodern är uppe och trampar i golvet här, hvis det är någon som hör det. Så apropå Åråsen för en debut. Ja. Ja. För en debut och följt upp med nästan skåra sitt första elitseriemål mot Strömskotse och har ju varit
monumental her i oktober, november, hvis du inkluderer det Ja, på landslag der. Så han er født i 2006, altså, det er og helt nettopp blitt 16 år. utrolig. Så det er så vidt han kan kjøre moped. Og så har jo kanskje Dennis Gjennegård kanskje vært den mest markante, men det er jo 12 stykker, altså. Det er jo flest i Norge, og mest spilletid på de unge. Så det er jo å se de her debutene, se Dennis Gjennegård debutere, kanskje ikke i Bodø der han fikk den debuten, Neida. Debuten fra start da, i Sandefjord. For det, jeg føler at han kom litt mer ut av det blå for mange kontra... Altså folk, før sesongen ville folk kanskje tenke at i år får vi se en del til Syverås, for eksempel. Gjengår, kommer litt ut av det blå, så banker inn 5 på 5. Ja, ja. Nei, det er kanskje fordi at folk går og kikker litt oppe i blå mens jeg står og ser på ja, banen, ja, ikke og sant? Har sett det her, kanskje hadde løst til å spille den enda før. Så, men han har fått orden på hele systemet sitt, og nå er han jo på det samme landslaget som Syver. De har jo spilt omtrent like mange minutter i år. Ja. Syver har vært på banen i 24-30 kamper og i cupet, så han har jo spilt ganske mange kamper, men ikke så mange fra start. Og Dennis har jo på en måte slått seg inn på laget nå, litt fordi han har en X-faktor som få seniorspillere også matcher. Det er hvis han har løpt fra både den ene og den andre. Ekstremt hurtig. Ja, det er helt ekstremt. Altså. Har du noe 40-meters måling eller noe sånt på? Nei, jeg har veldig lite tro på testing, jeg. Ja, ja. Jeg tror jo fotballkampen er testen, så hvis du springer fra han de opp da, i Stavanger, så er det, da trenges jo, da trenges jo å måle deg noe sånt. For, det var jo overskrifter i VG-omtrent på 90-tallet med drill og sånn. Ja. Nå har Bratte springet på 4,74, og så kom Karev og sprang på 4,69. Altså, det var veldig fokus på det, men det er liksom, det er ikke noe som dere holder på med i Odd. Nei, vi holdt på med fotball da, men jeg har selv vært trener og vært med og gjort det, altså det her går jo litt som, fotballen utviklet seg, det blir jo mer og mer spesifikt, jeg husker jo Kent Bergersen da, som er assistent i en parlag, han var mange som vet at han ikke fikk sin debut når han ble tatt ut, for han sprang på 5. Ja, ikke sant? Masse, det gjorde jeg selv forresten, så jeg hatet den testen der, for det var min store svakhet da, men... Ja. Men, nei, men, så, men både Dennis og Syver har jo også spilt en god del, og Jesper har fått sin debut, det er jo stas for både Porsche og Odd. Ja. Så det har vært de unge, og blant de unge da, så er det jo sånn at både Leo og Konrad har gjort sin første hele sesong, og Solo, han er sesong, er ganske ung i toppfotballsammenheng. Så de tre sesongene de tre har levert, de har spilt 30, 30 og 29 kamper. Det må jeg si at det bør ta seg hatten da. Fordi en ting er å spille en god kamp her og det, men å gjøre det over en hel sesong, er lenge. Ja. Og det å unngå å bli skadet, det å manse opp til hver kamp og hver duell, og hoppe hver ball som Konrad har gjort, og springe opp hvert bakgrunnsløp som Sol har gjort, det er en annen, det er maraton det her. Det er sin sprint. Så det må jeg si imponert, og jeg er også imponert over de her eldste guttene da, både Steffen og Espen og Gilly som jo har passert 30 den gjengen der, de var mye skadet i fjor, men i år har de jo spilt Steffen nest mest, altså, av utspillene mest, Espen har spilt nesten alt, Gilly har vært tilgjengelig for nesten alt. Så det har vært bra. Oppi alt det her at de unge og de eldre, så synes jeg jo at vi er en klubb, og det tror jeg vi må fortsette å være, som er et sted der du kan komme og restart karrieren. Ja. Det har jo skjedd med Bakai. Han har aldri spilt så mye litt i fotball som han har gjort her. Det har skjedd med Vebjørn Hoff når han har kommet tilbake. Jeg må jo si det er en slags resa etter å ha spilt så lite. Det har skjedd med Milan, som jo var i skrall forfatningen da kom han i fjor høst, men gjort en helt vanvittig jobb i vinter sammen med det fysiske apparatet og spilt 29 kamper og blitt toppskårer. Mikael Ingebrigtsen kom til oss fra Tromsø, en klubb med lavere økonomiske rammer enn oss, en av de få elitserien. Har jo vært fenomenal, kanskje med å toppe det oppe på alt fem da, men ordentlig god da. Vi har fått i gang Dio igjen så vidt, men med et brak. Og vi har fått fart på Odin og synes det har vært en kjempesesong, så det viser at det er gode vekstvilkår her. Og så må vi huske på at fra det laget i fjor, så nå møtte vi han, ja, Sander er jo borte. Bakenga får jo midt sommers da, men både Markus Kåsa, Josh Kapelan og Tobias Løritsen har dratt og lykkes i større klubber, både innland og utland. Ja, ja. Så det tatt i betraktning, så synes jeg det er mange enkeltspillere som utmerker seg, og så er jeg litt sånn stolt at Odd som klubb er så opptatt av å ta vare på Magnus, som ikke har fått spilt så mye, og at han får en jobb videre i klubben, og nå er vi prosess, lignende prosess med Flamur,
Sånn at, at det her blir en klubb du kan jobbe i videre, selv om karrieren tar slutt. I hvert fall hvis du har tenkt å bo her med familien din. Det synes jeg er... Strålende. Ja, Einar er opptatt av en av håndlykken, altså han er opptatt av at vi skal være en bærekraftsklubb, og det er jo, det er viktig for frem at det er mer enn miljø. Det er fint med solcell og elbiler og sånn, men det er jo å ta vare på folk. Mm. Det synes jeg Odd har vært forbilledelig på nå i høst i prosessen med for eksempel Magnus og Flamme. Mm. Helt enig. Nå fikk du oppgave å nevne et par spillere, nå nevnte du alle. Ikke alle, men nesten alle. Det ble bra det der. Ja, det ble bra. Skal jeg bare gå litt tilbake til et par som jeg, folk flest da er enige om har skilt seg litt ut, og da Leo, det er en selvfølge, alle ser kvaliteten hans. Ja. Men jeg må si personlig at jeg, i solo så har jeg sett en spiller nå som, ja, i 10-15 kamper i hvert fall, noe sånt, nesten er feilfri i den rollen han har. Utrolig imponerende. Hadde jeg vært motstander, supporter av motstanderen, så hadde jeg irritert meg over at han kommer og rydder opp overalt, og på en måte tar den rollen i den vertikalen, eller hva du vil kalle det, mm. på den måten der. Jeg vil jo tro at kanskje han er en av de aller viktigste spillerne for å få det systemet ditt til å funke. Ja, altså jeg er opptatt av at folk skal gjøre feil, da, for jeg tror man lærer på den måten, så hvis man ikke gjør, vi har jo den seingen da, at hvis du ikke gjør en feil om dagen, så gjør du for lite, hvis du gjør samme feil to ganger på rad, så lærer du for sakte. Ja. Så hvis den har vært feilfri, så må vi utfordre den mer da, tenker ja. Jeg. Men har jo nesten vært det i høst. Skal vi kanskje gjøre, ja, så er det jo spørsmålet hva du definerer som feil eller ikke. Jeg føler jo Solo har vært utrolig god i år, og så tror jeg han har enda mer å komme. Mm. Kanskje særlig i angrepsdelen her, for han på sitt beste på trening og sånn, han skyter og han slår målgivende, og ja. Han kombinerer og blir med frem, og jeg tror liksom han kan utvikle den rollen enda videre, men jeg tror det som skjer med han, kanskje litt med Philip, kanskje med Konrad, er at systemet er tydelig, men det er ikke veldig rigid da, så mm. det er rom for å uttrykke seg selv, ja. Og det tror jeg sånn som for eksempel dem tre, har vokst med da. Det tar litt tid, det kan bli litt mer komplekst og kanskje litt mer komplisert i stedet. Men så er det også en rikere mulighet til å uttrykke seg da. Så jeg har jo spilt litt sånn med landslagene, vi hadde jo han Tobias Børke, jeg var jo på mitt første landslag, og så var det Kristoffer Askelsen hadde den rollen. Så jeg har hatt flere spillere som har spilt i den rollen, og det gir laget en dynamikk hvis du har en sånn sekser da, ja. Som kan både gå ned og spille midtstopper, som kan skrive på hverandre, men også som Solo kan gjøre. Hvis du ser målet mot Vålerenga borte, så er han jo oppe og er mellomromsspiller, mm. og jeg vil gjerne ha han helt inn i bakrommet. Ja. Liksom, ja, ja. Litt som du har sett med Odin noen ganger, at han, det her bonde blir til dronning-greiene som vi drev å snakke om, ja. At det kan hjelpe for Solo også da, så ja. Feil er noe en ting. Mm. Det å utfordre seg selv enda mer der, og gjøre litt feil på veien til å gjør litt mer som Odin har gjort ja. Noen ganger. Det er vel kanskje neste steg til Solo da. Hva tenker du når Odin plutselig er inne i motstander 16 meter, og det ikke er noen som har tatt rollen hans da? Er du redd for hjerteinfarkt på siden der da? Nei. Eller digger du det? Nei, det digger jeg, og Solo har jo alltid tatt plassen hans. Ja da. Så jeg tror ikke du kan finne en gang der Odin har mistet barnen, der vi har slått inn mål. Eller vært i ubalanse. Det har vi jo et system på, sånn at vi har jo gått i stor pluss på de Odin-raidene. Mm. Det har vi gjort. Så mer av det, altså. Mm. Det er sånn som folk liker å se. Hvordan opplevde du da, midt i sesongen her, å miste to profiler? Joshua Kittolano og Tobias Lauritzen forsvinner til nederlandsk fotball. Kåsa, altså. Det er... Selvfølgelig, det ser veldig vanskelig ut fra utsida, men her har det kommet nye spillere inn og tatt rollene og laget bedre enn noen gang. Hvordan funker det? Liksom, så du for deg, for eksempel, det ser jo ikke sånn ut i forhold til at Diomande kom, men tenkte du at en sånn falsk nier, da, som det kalles med Mikael for eksempel, kunne være en løsning fra dag 1, eller var det liksom sånn, du må ha en spiss? Eller hva tenkte du da når gutta forsvant? Det var mange spørsmål jeg gjort. Nei, når det kom så var jo Tobias her, og Abel, og Flamur. Mm-hmm. Så det er klart at det var helt naturlig at vi spilte med minst en spiss, og vi trente også en god del i vinter på trening med å spille med to spisser. Mm-hmm. Både mot slutten av kampen og underveis, og hadde noen veldig gode opplevelser med det. For jeg følte at å ha tre spisser i starten, så var det viktig at alle
hadde en mulighet til å bli brukt på det de var god på. Og borte mot Molde i serien så startet jo alle tre også. Så det å ha litt fleksibilitet i forhold til bruk av antall spisser, da, for å kalle det det, det tror jeg fra starten av var viktig. Men så lenge Tobias var, så spilte han jo, for jeg synes han er en veldig god spiller. Og jeg er ikke overrasket over at han har tatt æresdivisjonen med en form for Storm, må vi si. Det er, kom jo dit, og jeg tror kanskje det er fordel for de guttene at de kommer dit og er i sesongform da. Ja. Går rett inn og spiller tellende kamper og begynner å score, og Josh kom så ganske fort inn på laget han også. Og en sånn klubb ønsker vi å være. Her skal folk prestere for Odd, men de skal også, når de er vokst ut av Eliteserien, få muligheten til å gå og få prøve seg i det store utlandet. Og så er vår jobb å sørge for at vi spiller en fotball og trener på en måte som gjør at de faktisk er klar for det. Det føler både Tobias og Josh har vært da. Så var det jo sånn at vi var veldig tidlig klar at det kom til å skje. Så vi jobbet jo ganske nittidig med å fylle begge de rollene. Og for Josh så fikk vi jo inn førstevalget mitt, Vebjørn Hoff. Og det har vist seg å svare til forventningen. Og vel så det. Vebjørn har gjort en strålende jobb. Rukket å bli pappa og hadde fint der i Skien nå i noen måneder. Også på spiss så var det jo en lang prosess hvor vi var nære med å lande med Moses. Og det ble Dio til slutt, og det var jo litt for at vi så at det er en litt annen spisstype, men en litt annen palett av kvaliteter enn Tobias. Mer fart, mer bakgrunn. Ja, ja. Litt av det som Dennis har gitt oss, det så vi etter en spiss også. Så når Diamande ble skadet da, så var det jo litt spørsmål om hvordan kan vi få fart inn i bakgrunnen nå, og da var jo Dennis en naturlig løsning, og han spilte vel ganske fort etter den Dio-greia, var kanskje kampen etterpå, at denne startet da. Men det fartselementet på topp da, har vi jo lett etter, og så den ideen om å spille med null spissa da. Ja, den, fra 3 til 0. Ja, fra 3 til 0, men det er jo, vi snakket litt her om Ukraina i sted, at du har mange derfra nå på, som går hos det, og Ungarn var vel dem som var først ute med å spille uten spiss i 1953. Okay. Det var denne berømte kampen når de slo England på Wembley 60. Første gang et lag hadde vunnet på Wembley med Hidde Gutti, da, som falsk nier og ingen spiss. Nå stopper han til England, skjønte helt hva som skjedde. Og når vi skulle møtte Strømskotse borte, og Tobias var utilgjengelig, og etter den skaden han fikk mot Bodø/Glimt, og vi så måten Strømskotse spilte på da, som lignet litt på det England gjorde i 53, med markeringsforsvar og sånn, så testet vi ut det med Mikael som, og fyller en haug med spillere, men ingen spissa da. Ja. Og fikk i hvert fall en opplevelse at det satt dem litt ut, uten at de behersket det sånn til fulle, så var det en jevn kamp mot Strømskotse som var i veldig god form. Og vi tok med oss poeng der, og tok med oss erfaring at det kan være en måte å spille på. Så spilte vi med spiss igjen frem til Dio ble skadet. Da, når han var skadet, og Abel også hadde litt problemer skademessig etter Bodø/Glimt. Knær eller noe sånt som ikke... Ja, og litt ankel og litt sånn, så klikket det litt på plass borte mot Sandefjord da. Vi spilte uten spiss, men med både Philip og Mikael foran, og Dennis og, ja, og Milan og... Ja. Masse tider, som vi kaller dem, men ingen spiss. Og så har det liksom vært hovedmodellen etter det da. Men vi ønsker å være uforutsigbare for motstanderne, forutsigbare for oss selv. Så det er klart at vi skal ha en toppspiss i starten til neste år. Og så skal vi ha en liten palett av måter å spille på da, som gjør det vanskelig å lese oss. Er det noe nytt om hvem det blir da? Nei, det er spørsmålet hva slags du har sett på da. Men vi har jo, de jo er jo her hver dag nå. Ja. Så vi har jo dialog med han, samtidig som vi selvfølgelig jobber med andre alternativer, som vi gjør i alle posisjoner, at vi har noen som er her, og så jobber vi med hva er alternativen, både på kort og lang sikt. Nå blir det jo 2 uker med ganske mange prøvespillere, og kommer en 57 prøvespillere her. Okay. Og da er jo spiss en av de posisjonene som kommer på prøvespill. Og så skal vi ha 2 uker, der vi skal i hvert fall ha 2 kamper, mot Mjøndalen neste onsdag, og så mot en motstander eller internkamp fredagen etter der, den 2. desember, når vi har sluttet. Så da skal vi også bruke den tiden der til å se litt nye og se om det kan være noen kandidater der, for kort eller lengre sikt. Så vi jobber jo med
Men det vi ønsker å ha mest mulig av spillerstallen klar til 11. januar når vi møtes igjen. Runda Odd ved å spørre om neste sesong. Bygd et veldig bra fundament. Prestasjonen tabellmessig ble også bra. Det gir selvtillit selvfølgelig, både for deg og gutta og alle som rundt laget. Likevel da, så ser jeg fra mitt ståsted at det kan se ut som det kan være en del utskiftninger på gang likevel. Det usikkerhet rundt Leo, Odin, og så videre, Jeltovic. Ingen spiss som per dags dato er klar da, i den der. Hva tenker du om at du ikke får på en måte tatt med den samme gruppa og bygge den? Er det bare prisen man betaler for å være i en norsk klubb på størrelse med Odd? At det kommer utskiftninger og sånn hele tiden? Eller hva tenker du der? Ja, nei, det vel bare klubba på størrelse med Real Madrid og Barcelona som ikke er i den situasjonen da. Så det... Ja, men det kan bli mange, det er det jeg tenker på. Ja, jeg har jo... Det er jo ikke helt sånn. Det er jo litt opp til oss også, så ja, ja. Det er klart, folk synes kanskje det er kjedelig, men det viktigste for oss er å beholde flest mulig av dem vi har, som har levert og prestert. Så det er liksom en, det er resigneringen dem vi har, og det har vi drevet med hele høst og fått resignert veldig mange år. Så nå har det vært veldig få på utgående kontrakt. Vi har hatt Gilly, som vi er i dialog med. Og så har det vært Vebjørn, Philip, Solekner, Dio og Kevin, som vel er dem som er på utgående nå, der Philip reiser hjem til Østerrike i morgen eller overmorgen og kommer ikke tilbake, det er klart. Ja. Kevin skal vi ha og har dialog med nå i denne treukersperioden, der vi skal lande på det der. Og så har vi jo dialog med både Vebjørn og Dio, men når det gjelder Vebjørn så er han på lån. Ja. Og det er jo også Ivan Mesik, men der heller det vel mot at han drar et annet sted. Men det er mange vi har fått resignert, Solo, Syver, og det er folk som har resignert uten at de har hatt utgående kontrakter. Selvfølgelig har kommet godt på vei der. Så det er det første da. Espen har resignert, Steffen, ja. Vi har Morten Rønningen og har jobbet utrolig godt med det. Så jeg føler vi er veldig i rute der da. Ja. At det skal være et lite rom nå, når det er 2 måneder igjen til vi skal møtes igjen, det føler jeg veldig viktig også. Jeg ville ha svertet litt hvis alt var klart nå. Ja. For da ville jeg tenkt på, er det noe vi da går glipp av, når på en måte bevegelsene begynner å skje i kalle markedet her. Ja. Så er det en liten åpning skal vi ha vært, ja. Men resignering av de vi vil ha med videre er liksom pri 1. Og så er det å begynne å komplementere troppene. Jeg føler jo, for min del da, som kom inn i slutten av januar, når jeg er nå, liksom fra midten av november når det er på, så føler jeg vi er i førerstøtte på det. Vi bestemmer, holdt seg, vår egen skjebne, og vi er gode prosesser som er i gang. Så vi er ute i god tid, og det er det viktige å være. Jeg tror det er viktig at vi stiller mannsterk fra 11. januar, da er det bare 2 måneder til... til Sandefjord borte og muligheten til å ta oss til kvartfinalen i cupen. Så det blir viktig. Men som jeg sier, vi får 2 uker med prøvespill, og jeg føler vi er et steg foran i de fleste sånne prosesser. Så er det jo 2 parter her, så vi vet jo aldri hvem som sier ja og nei til det vi tilbyr. Men jeg tror også at vi har blitt en relativt attraktiv både klubb og et fotballag å være en del. Både for unge, dem som vil restarte karrieren, og for dem som vil sette en ekstra piff på det. Jeg er veldig lite bekymret for det, og når det gjelder dem som er på kontrakt, så er jo vi jo en part i den saken. Så vi vil gjerne selge spillere når det er tid for det, men da vil vi gjerne selge dem ut til æresdivisjon for eksempel, og få bra betalt for det, sånn at vi kan øke, kall det, volymen av satsingen vår her.